Stavanger, the most beautiful city. Marvelous. Ja, det ser jo veldig grått og trist ut I Stavanger, men ifølge værmeldingen så skal det faktisk bli litt sol I dag, og da skal det ikke regne heller. Så sånn sett så blir det jo bedre vær enn normalen I Stavanger, da det skal vist ikke regne I morgen heller. Men det tåkete, og det grått og trist. Nei, jeg får håpe at solen kommer frem. Jeg ønsker alle sammen I Stavanger en riktig, riktig god søndag. Nå har vi jo kommet I en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres før. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV I hver region. Det hedenskap! Og det hedenskap! Hedenskap, folk ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Vitenskap folk ut og utlov vesentlig. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.